President, jeg mener også det er viktig å diskutere det som er effekten av militære operasjoner, og synes det er nyttig at vi kan få diskusjoner som favner bredt, og at også storting og regjering er enige om hvordan vi skal foreta den type evalueringer. Det er jo vanskelig å sammenligne det vi gjorde i Libya med det vi har gjort i Afghanistan, og der det har vært mange år og bistand, slik at jeg ser frem til at vi får videre diskusjon om hvordan vi kan få en god evaluering, for det trenger vi. Men mitt spørsmål er knyttet til det bidraget vi nå skal inn i, som vi har støttet og vi har hatt god dialog om, og som vi også skal få øvrige konsultasjoner om. Og det kan også være fordeler, som representanten her er inne på, å få større diskusjoner om dette i Stortinget. Mitt spørsmål er knyttet til NATOs rolle. NATOs generalsekretær har jo tatt initiativ til at NATO i større grad ikke skal kjempe andres kriger, men styrke og støtte andre. Vil forsvarsministeren bidra til at NATO får en økt rolle på dette området? Eriksen Søreide. Ja, både takk for et godt spørsmål og også det som sies om både diskusjoner i forkant og støtten til oppdraget. Det er helt åpenbart at det har vært en diskusjon, og nok kommer til å bli en diskusjon fremover i NATO, om NATO som organisasjon skal ta en tydeligere rolle. Og det baserer seg jo særlig på at alle NATOs medlemsland på ulike måter er involvert, i tillegg til svært mange andre som utgjør koalisjonen på 65 land. Og spørsmålet er jo da om NATO kan ta en tydeligere rolle, for eksempel gjennom bruk av sine kommando- og kontrollsystemer, som vil gjøre det enklere for en del mindre allierte å kunne delta. Foreløpig har det vært relativt liten appetitt på dette i NATO blant medlemslandene. Det kan komme til å forandre seg etter hvert som også koalisjonen nå har blitt større og teller alle NATO-land. Og det kan være at man kan se fordeler ved bruk av NATO. Men som organisasjon så har det vært stor tilbakeholdenhet fra NATO til nå. Og dette er en diskusjon som jeg forventer også kommer til å ligge der i opptakten til toppmøtet som skjer i juli.